Den magiske julesken. Sitter du godt? Jeg håper at det er bra der oppe. Jeg synes det er fint. Det var godt, for jeg tenkte kanskje at det kunne bli litt svimlet, liksom. Så tenner vi to lys i kveld. To lys for håp og glede. De står og skinner for seg selv og oss som er til stede. Så tenner vi to lys i kveld. To lys for håp og glede. Se årets adventfilm, Den magiske julesken, på kino fra 2. desember.